God dag, mine damer og herrer, og velkommen. Veldig hyggelig å se dere. Før jeg starter den videoen her i dag, så vil jeg bare understreke for dere som er nye her, at det her er en oppdatering på saken mellom meg og Mia Landsheim. Så hvis dere ikke har sett den første videoen min om saken, så anbefaler jeg dere å se den, så dere forstår konteksten til den videoen her da. Så i dag, 10. mai 2019, mottok jeg 5 brev fra Oslo politidistrikt, hvor det står følgende. Forholdsart, hensynsløs adferd, gjerningsdato 10.7.2018, altså... Det her er da min angivelige drapstrussel av Mia Landsheim. Der står det underretning om saksavgjørelse. De underrettes om at for deres vedkommende er forholdet henlagt etter bevisets stilling. Nummer 2. Forholdets art. Hensynsløs adferd. Gjerningsdato 15.11.2018. Det her er da meg som har postet bildet av Mia Landsheim som røyker weed. Underretning om saksavgjørelse. De underrettes om at for deres vedkommende er forholdet henlagt etter bevisets stilling. Nummer 3. Forholdets art. Krenkelse av privatlivets fred. Gjerningsdato 8.3.2019. Det her er da videoen jeg lagde på Mia Landsheim, som hun har anmeldt meg for også. Underretning om saksavgjørelse. De underrettes om at for deres vedkommende er forholdet henlagt etter bevisets stilling. Nummer 4. Forholdets art. Krenkelse av privatlivets fred. Gjerningsdato 4.7.2018. Jeg skal ærlig innrømme at jeg er litt usikker på hva det her handler om, men jeg regner med at det er Mia som har anmeldt meg her også. Underretning om saksavgjørelse. De underrettes som at for deres vedkommende er forholdet henlagt etter bevisets stilling. Nummer 5. Forholdets art. Hensynsløs adferd. Gjerningsdato 10.7.2018. Det her er ikke akkurat en henleggelse. Det gjelder basically det samme forholdet rundt denne angivelige drapstrusselen, hvor politiet da skriver følgende. Underretning om overtredelse til mulig mekling i konfliktråd. De underrettes med dette om at overnemte sak er oversendt konfliktrådet i Oslo Akershus for mulig mekling. Påtalemyndighetene har funnet saken egnet til behandling i konfliktrådet. Innkalling til mekling skjer fra konfliktrådet. Så som dere forstår, er alle anmeldelsene mot meg fra Mia henlagt. Ikke en eneste en gikk gjennom. Og jeg ønsker å understreke at alle disse sakene har vært under etterforskning i nesten et år, og i alle henleggelsene så står det henlagt på bevisets stilling, og ikke på grunn av manglende ressurser. Så på den ene siden er jeg utrolig fornøyd. Det var virkelig ikke sikkert at det her kom til å gå min vei, men vi sto i det, og slutten kunne ikke vært noe særlig bedre, i hvert fall for min del. Fordi samtidig som jeg kjenner på gleden over denne seieren, så kan jeg bare se for meg frustrasjonen til alle de menneskene der ute, som gjerne skulle hatt sine saker prioritert i like stor grad som Mia. Det Mia har gjort er å kaste bort politiressurser. Mia visste fra starten av at jeg ikke har begått noen straffbare handlinger mot henne, men likevel så har hun anmeldt meg minst 3 ganger. Og dette hadde ikke vært et særlig problem hadde det vært slik at norsk politi var feilfrie, men når man hører om voldssaker og voldtektssaker som blir henlagt på grunn av manglende ressurser innad i politiet, så er det kvalmende å tenke på at Mia Landsheim opptar politiets tid med saker som kun handler om at hun har blitt krenket. Det skal jo også sies at jeg er ekstremt kritikkverdig av politiet og i delt å ta slike saker seriøst. Og nå som jeg får tilbake PC-en og mobilen, regner jeg ikke akkurat med noen erstatning fra politiets side. Fordi her i Norge er det tydeligvis helt greit at politiet kommer inn hjemmet ditt og stjeler eiendelen dine på falsk grunnlag. Samtidig må vi være ærlige om at det her virkelig var verdt det. Vi har fått eksponert Mia for den hun virkelig er, og vi har fått eksponert de skitne metodene til både politiet og til NRK. Og nå som vi først snakker om media, så synes jeg det er interessant å merke seg at ingen norske medier har hatt noen interesse av å rette opp i den feil informasjonen de har spredt om Mia. Og NRK, dere var ganske kjappe på å skrive om at Mia Landsheim hadde anmeldt meg, så da regner jeg med at dere er like kjappe på å skrive om at alle anmeldelsene hennes ble henlagt, eller er det litt mye å forvente dere? Et annet stort pluss i boka er det at Mia innrømmet at skjermbildet hvor hun ler av et nakenbildeoffer er ekte. Det er sånn, kunne du gjort meg en større tjeneste, Mia? Mia mener jo at hun skrev disse tingene mens hun var undercover, noe som kanskje understreker argumentet til enkelte om at Mia er en notorisk løgner. Men hvis noen er i tvil, så har vi faktisk opptak av Mia som måtte le litt. For jeg tenkte vi skulle gå over på litt sånn annet tema som går på streamingmiljøet før vi går over på resten av League of Legends opplegget nå. Og det går jo på det som folk kanskje har vært vittne til i forhold til og noen bilder som har blitt lekka, og at hele community har, jeg vet ikke om jeg skal si hele, men store deler av community har syntes det er helt greit å spre de bildene da. Ja, altså det er viktig at alle skjønner at Mia var undercover i det klippet her da. Ja, ok. Så jeg er fremdeles veldig åpen for å ha en debatt med deg, Mia.
Og jeg vet at du avslo forespørselen til Fredrik Solvang om at vi kunne møtes til debatten på NRK. Men jeg er likevel overbevist om at vi kan få til noe. Spesielt rundt den argumentasjonen som du har lagt frem på Instagram, hvor du blant annet hevder at grunnen til at du mest sannsynlig får motstand og hate er fordi du er en kvinne i media på samme måte som Ulrikke Falk og Pia Tidosofsen. Og jeg vil bare understreke det med at grunnen til at du får motstand er ikke fordi du er en kvinne i media. Grunnen til at du får motstand er fordi du ler av nakenbildeoffere, fordi du anmelder folk på falsk grunnlag, og fordi du trakasserer folk til og med mindreårige. Så avslutningsvis, ja, jeg vet at den videoen her ble litt kort, men det er fordi det er en oppdateringsvideo. Men uansett så har jeg bare lyst til å si tusen, tusen takk til alle dere som har støttet meg gjennom de greiene her. Jeg tror kanskje ikke det hadde vært mulig å skulle drive og stå imot NRK, politiet og Norges største narsissist uten den støtten dere har gitt meg. Så tusen, tusen hjertelig takk. Så snakkes vi. Sett deg på noen rotter.